Fasene i hjertesyklus. Denne figuren viser de ulike fasene i hjertesyklus, altså fra ventriklene slapper av, fylles med blod, begynner å trekke seg sammen, tømmes og slapper av igjen. Figur 1. Når ventriklene har slappet av så mye at trykket der blir mindre enn i forkammerne, åpnes klaffene mellom forkammerne og ventriklene, de atrioventrikulære klaffene. Blodet strømmer da passivt inn i ventriklene. Forkammerne trekker seg sammen og presser enda mer blod inn i ventriklene. 2. Så begynner ventriklene å trekke seg sammen slik at trykket øker. Det fører til at AV-klaffene lukkes. Husk at AV-klaffene er enveisventiler. Blodet kan bare gå fra forkammerne til hjertekammerne. 3. Trykket i ventriklene øker ytterligere siden de trekker seg sammen, og dette blir etter hvert så høyt at klaffene til arteriene åpnes. Altså klaffen til aorta og lungearterien. 4. Når blodet i ventriklene er pumpet ut, slapper de av. Trykket i ventriklene har nå blitt lavt igjen, lavere enn i forkammerne, og det fører blod ut av ventriklene. Klaffene lukkes. Siden trykkene i ventriklene nå er blitt så lavt, så åpnes AV-klaffen igjen, og ny syklus kan begynne.